Hallo alle sammen, velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal vi til søstra til Sara, for hun har bursdag i dag. Og annet enn det skal vi vel ikke noe spesielt. Den vloggen her kommer til å gå over et par dager. Så håper dere liker videoen. Følg med. Sara har bakt en kake, men den formen her er helt umulig å få kaka ut fra. En ny form. Jeg er redd at det går ut, vet du. Gjør den ikke? Vi må få formen ut da. Sara har klart å få løs kaka til slutt. Så den ser sånn ut. Helt fantastisk. Nå skal hun sette i gang med å pynte den med litt jordbær og clementin og Kvikk Lunsj. Så det kommer sikkert å bli dritbra. Her er resultatet. Ble ikke den helt fantastisk? Synes jeg i hvert fall. Nå så har vi sett en episode av Ex on the Beach og kjeder oss egentlig litt. Vi skal snart reise, så da blir det sikkert gøy. Da blir det. Da er vi på vei til søstra til Sara, så da skal vi feire henne. Nå har det blitt lørdag morgen. Det har dessverre ikke blitt så mye filming de siste dagene, men i dag så skal det bli mye filming. Og så skal vi legge det ut i dag også. Så det skal nok bli en vlogg for dere å se på, som er interessant. Nå skal vi spise frokost. Hallo. Er du sulten? Ja, nå er kniv. Vi skal spise baguetter med pålegg. Okay, nå tenkte vi å dra en tur på fjellet. Vi tenkte kanskje å gå en tur, eller å ta Instagram-bilder. Og filme litt. Så det blir bra. Nå har vi kommet oss opp på fjellet på Hardangervidda, og jeg tror vi har valgt litt feil antrekk. Nei, ikke fall! Oi! Nei! Å nei! Jeg knakk noe her tingene! Nei, ta bildet! Så kan det gå! Nå er jeg klissvått til jeg skal ta bildet. Hjelp ham da. Ok, nå skal vi hjem igjen, tenkte vi. Nå blåser det litt mer. Det er litt jordar i sted. Så da skal vi bare komme oss til bilen. Vi hadde satt veldig, veldig stor pris om dere likte videoen og abonnerte på kanalen vår. Det hjelper oss veldig mye. Så gjør det! Ja, nå begynner vi snart jobb igjen, og da begynner vi å jobbe. Men vi skal gjøre alt vi kan for å klare å legge ut en video hver dag. Men videoen kommer kanskje å komme mye senere, eller den kommer ganske tidlig om morgenen. Det spørs litt arbeidstidene våre, og litt hvordan jeg jobber, og hvordan Kjetil jobber. Hva er det Kjetil jobber sent, og jeg jobber tidlig, og da kan vi få ut en video. Klokka 6, men vi får se. Vi må se litt av når vi begynner, hvilken arbeidstid vi har når vi begynner å jobbe igjen. Men det skal komme video hver dag. Det skal vi gjøre alt for at det skal skje. Alt skal skje. Fortsatt en stund til vi skal åpne jobben vår, så det kommer til å bli... Cirka en måned. Ja, cirka en og en halv måned til jobben vår åpner, så vi har... Så vi har god tid. God tid på oss. Det er veldig rart det som skjer nå. Det er veldig, veldig rart. Det preger jo veldig, veldig mange. Som har på en måte mistet jobben sin denne tiden her. Veldig mange, og mange synes det er ganske kjedelig å bare sitte inne. Så noen tips er at dere kan ene på tur. Dere kan finne en Netflix-serie å se på. Dere kan prøve å lage mat dere aldri har laget før, og bare prøve seg fram.
Dere kan ta en kjøretur med familien din, eller med kjæresten din, eller med noen venner. Men hold 1 meter avstand, og vask dere godt på hendene, så kommer alt til å gå bra. Vær med venner og vær med familie og gjør alt, altså gjør det gøy da, utover det som det er nå. Altså gå en skitur, gå en tur på veien. Kjør en tur som vi gjør nå. Vi kjørte en tur nå bare for at vi skulle komme oss litt ut, for det er ikke så veldig mye å gjøre akkurat i sentrum hver dag. Men altså kjør en tur på fjellet, kose seg, gå på, ta grilling, gå finne et fint sted å grille og kose seg. Ta med seg litt kakao, pølser, noe godteri eller noe sjokolade. Gå ut, leke, funker veldig bra. Eller finne seg en annen fritidsjobb da. Hvis du har veldig stor jobb, liksom, så finn en annen jobb å jobbe enn så lenge. Det funker. Så det var noen tips fra oss, hvordan du kan forholde deg i koronatiden. Og selvfølgelig så kan dere også se på kanalen vår. Ja. Det er, det er kjempebra tidsfordriv det også. Nå har vi kommet hjem, og vi tenkte kanskje at nå skal vi avslutte videoen. Så tusen takk for at dere så på. Legg inn en like hvis dere likte videoen. Husk å abonnere på oss. Og så ses vi igjen i neste video. Ha det bra!